og deler det finner du på smartegadgets.no, og link står under i infofeltet. I forrige video da så vi på hvordan vi tar av skjermen, og nå skal vi sette sammen igjen telefonen med en ny frontskjerm. Det første vi gjør, det er å skrape av gjensittende glass. Ofte så er det ikke noe gjensittende glass, men så du kan se i mitt tilfelle her, så var skjermen ganske knust, så da er det ofte at det sitter litt glass igjen på dette feltet som du ser i skrapet nå. Her er det litt lim, så her kan det være glass, som sagt. Det kan også være glass rundt andre områder på telefonen. Det er viktig at du får vekk det, sånn at ikke dette kommer mellom det nye glasset vi skal sette på nå. Så finner vi frem den nye frontskjermen og tar av den plastikken som du ser jeg gjør her. Og så tar vi og monterer denne skjermen her. Det som er litt viktig her når vi skal montere den, er at vi er litt forsiktige med disse kontaktene som du kan se opp på toppen her. Og at vi prøver å smyge den litt inn gjennom det hullet der. Og det som er veldig viktig også er at av og til så pleier den å bøye seg litt den ene kabelen der. Den største av de. Så jeg pleier å holde litt på denne her. Og hvis du ser der pleier den å bøye seg litt. Det er bare viktig at du får hele kabelen igjennom det hullet. Så du trekker den ikke, men på en måte så trekker du kabelen litt igjennom. Viktig ikke å utøve for stort press der. Så kan den bli ødelagt. Men normalt så går det ganske greit. Når disse står parallelt med hverandre, som vi kan se her, da er det akkurat sånn som det skal være. Så trykker vi bare litt sammen og sørger for at den er helt inn til kantene. Så tar vi og skrur sammen de 4 hjørneskruene, og da bruker vi stjerneskruene på det. Bare sørg for at skjermen sitter godt sammen, trykk litt i kantene gjerne, og så skrur du sammen skruene. Skru sammen de 6 sideskruene, og da er det tilhørende avstandsstykker på de. Kan være litt kronglete å få de på plass, så det er viktig å ha litt tålmodighet. Ofte så pleier jeg å bruke ganske lang tid på dette her. Så, ja. Faktisk er det akkurat dette her, så jeg synes faktisk det er det verste med å skru sammen iPhone. Så når du er ferdig med dette her, da er du nesten i mål. Så skal vi sette på plass vibratoren med 2 tilhørende skruer der. Det er en
litt lang, og så er det en litt kort. Og nå skal vi sette på plass høyttaleren, og så i tillegg så setter vi på den høyre skrua. Det som er litt viktig her, at det er noen metallbiter som du kan se her, som må trykkes litt ned i telefonen, sånn som jeg gjør her. Og hvis de kommer litt utenfor, så er det fort at de blir skeive. Så er det viktig bare å trykke de litt ned i, sånn som jeg gjorde her. Og så skrur vi bare på den ene skruen. Så tar vi og setter på plass hovedkortet. Her igjen er det viktig å være litt forsiktig og sørge for at disse kontaktene, de 5 kontaktene der, at de ikke settes imellom hovedkortet, for da kan det gå gale. Så bare trykk den ned litt forsiktig. Sørg for at det ikke ligger noen skruer under hovedkortet som ligger i veien der, ja. Ser ganske greit ut dette her. Så kobler vi sammen 5 kontakter til hovedkortet. Viktig også her igjen å være litt forsiktig og ikke presse for hardt, men bare føle seg frem til når kontaktene går ned i. Og kontaktene pleier også å klikke, så det er en god indikator på at du har fått de skikkelig ned i. Kan av og til være litt vanskelig, men bare være tålmodig og ikke presse for hardt, så går det ganske bra. Så skal vi ta og skru sammen den skruen som Apple kan finne ut om du har åpnet telefonen din, og etter eget ønske skal han også sette på igjen denne hvite dotten som har i stad. Forresten, hvis du har et vannskade, så blir den dotten rød, så sånn kan Apple finne ut om du har faktisk vannskadet en telefon. Så kobler vi til kamera. Den må du dytte litt inn, så du kan se her. Og så tar du bare og kobler til kontakten. Så kobler vi til skjoldet over de 5 kontaktene vi nettopp har satt på. I tillegg så setter vi på de 5 skruene som hører til dette skjoldet.
Nå kobler vi til antennen, og her kan du egentlig bare bruke fingrene, og igjen være litt forsiktig, og så når du får antennen nedi, på den lille knappen der, så pleier det å komme et lite klikk. Det er ikke alltid de gjør det, men du pleier å skjønne når han klikker seg nedi. Så setter vi sammen den venstre skruen på høyttaleren, som også setter fast hovedkortet. Og nå skal vi koble til den kontakten her, ja. I tillegg setter vi på det skjoldet som skal være der, og så skrur vi sammen de to skruene som hører til dette skjoldet. Når vi kobler til batteriet nå, så er det viktig at det antenneskjoldet som skal være underst der, at det plasseres riktig. Dette skjoldet her, det gjør sånn at du får et godt signal. Og hvis du ikke har det skjoldet på, så kan du få problemer med signalet ditt. Så det er viktig at det står godt på. Når vi setter på bakdekselet, som vi skal gjøre nå, så bruker vi pentalobeskrujerne. Og her hadde jeg en telefon som var knust både bak og foran, så da setter vi på et helt nytt bakdeksel. Og dette får du også inne på nettbutikken vår, smartegadgets.no. Når man har fått dette på, av og til kan det være litt knotete å få det på, så det er viktig bare å dytte det litt ned. Ikke bruke for mye makt, men bruke litt jevnt trykk, så går det bra. Og så skrur vi på de to skruene som er under der. Når vi har skrudd på disse to skruene som dette blir gjort nå, så tar vi og setter på
SIM-kortholderen igjen. Det er ganske enkelt, bare å ta den rett ned i. Så er det det vi alle har ventet på, om telefonen virker. Og det gjør den. Det eneste er at det ikke er batteri på den. Men telefonen er fin og i orden. Skjerm og deler, det finner du inne på smartegadgets.no, og link det står under i infofeltet. Så vil jeg bare si takk for meg, og setter utrolig pris på alle som liker å dele, og sprer budskapet om at du fint kan fikse din egen telefon til en billig penge. Takk.